Verneombudets rolle er å ivareta arbeidstakernes interesser i saker som angår arbeidsmiljøet ombord. Verneombudet skal se til at arbeidet ombord blir utført på en slik måte at hensynet til arbeidstakernes sikkerhet og helse er ivaretatt. Verneombudet har jo mye som går på sikkerhet og helse, psykosocialt ombord. Å ta vare på at folk gjør det de skal gjøre, at det går sikkert for seg. Å ha en god kommunikasjon med både reder og skipper ombord. Vi har jo nå med det nye sikkerhetsstyringssystemet som har vært her ombord de siste to årene. Utrolig oppgradering både når det gjelder sikkerhet og det psykososiale for så vidt. Vi har brukt mye tid og mye ressurser på å få det i orden der. Blant annet med at ting skal foregå på riktig vis. Det er klart, vi, de siste årene så har vi ikke kunnet skrive ned noe i boka, fordi det har gått smertefritt. Til at det yrket vi holder på med, så har det vært veldig lite uhell. Det er kun små skader som kan skje hvor som helst. Vi har jo ett tilfelle som er veldig høvelig, og det vi har sånn flytedresser ombord. Og det er jo med å jobbe på dekk, så er det jo krav til at du har flytedress, du har flytredskap på deg. I tillegg så er det på mange båter, til og med i dag vil jeg tro, så er det undersløntring av hjelmbruk. Og det er også, det ser vi her, at det blir påpasset med en gang. Du kommer deg ikke på dekk eller i fabrikken uten hjelm. Så det fungerer veldig bra. Så er det jo det psykososiale, å ha de møtene og komme fram til løsninger i lag. Ikke bare at rederen sier at sånn og sånn er det. Det er vi som er lag som skal være ombord, og det skal være trivsel rundt det. Selv om det er frivillig med verneombud for båter med et mannskap på under 8 personer, så bestemte rederen på Korsnesfisk at de skulle ha et verneombud ombord. Vi fikk beskjed av rederen, så fikk vi beskjed om at vi skal ha verneombud ombord. Og det var ikke et spørsmål. Vi måtte bare sette seg ned i lager og finne ut hvem som skal være verneombud. Og vi har både verneombud og tillitsmann ombord. Og det funker veldig bra. Rederiet skal påse at verneombud får den opplæringen som er nødvendig for at de kan utføre sine verv på en forsvarlig måte. Opplæringen skal være på minst 40 timer. Verneombudet må gjerne obligatorisk opplæring. Med både det kurset ikke avviket Tromsø, og vi hadde 2 dager på hotellet der det var kursing. Og så måtte vi enda jobbe med det på kveldstid for å komme oss igjennom. Så det er et 40 timers kurs. Så er det mapper vi har i tillegg med oss som vi kan hjelpe oss å se tilbake til med viktige stikkord. Det som vi ser også i forhold til med kursene her, så er det at forsikringsselskapene er veldig glad at vi har verneombud ombord. De dekker mat og dekker. Det er ikke mye av de kursene som vi er på, og det setter vi pris på. Så det må jo være ut ifra ulykkesstatistikk og alt sånt, så tror jeg nok de har også sett pris på det. Mannskapet på Korsnesfisk har bare positive erfaringer med å ha et verneombud ombord. Det var delte meninger om det burde være behov for det, men i forhold til lov og regler og det vi skal kunne forholde oss til, så er det veldig bra. Det har jo både med mannskapet sitt, hva du har krav på, hvordan sikkerheten er ombord. Det er kun positivt å si om det. Du har et bedre innblikk, og du vet hvor du skal henvende deg hvis det er noe som skjer. Hvis noe du lurer på. Det er kanskje ikke bestandig rederen har rett oppfatning av ting. Så kan vi gå andre veier igjennom.